Dette prosjektet har startet for 4 år siden. Og vi har jobbet knallhardt, 40-50 personer, både fra Elkem og fra Momek, og mange andre samarbeidspartnere. I dag er det FAT, Factory Acceptance Test, stor milepæl. Det innebærer egentlig å gjøre praktiske tester på hvordan utstyret skal fungere oppe i smelteverket. Så tappeprosessen i dag, den er preget av mye varme, som operatøren står i. Det er en tøff og tung arbeidsprosess. Vi vil gjerne få operatørene vekk fra det, og dette vil gjøre hverdagen veldig mye sikrere for operatørene. Ja, det vi har sett på i dag, det er boring, vi har sett på stengning av tapphullet, og så har vi også sett bruk av verktøy for å pleie tapphullet. Jeg tror dette kan virkelig revolusjonere tapping i Elkem. Vi har gledet oss veldig til å få sett dette i drift på Elkem. Det har gått meget bra. Vi er kjempefornøyd.